ikke så mange som kan si at de har fått drømmen I oppfyllelse, men det kan I hvert fall jeg. Og de hører han jo med en gang han kommer. Og de hører han og ser han. Til og med de som hører dårlig, hører han. Og de som ser dårlig, de også sier at det alltid lett å se blå lyne. Mitt navn vel Jostad. Jeg kjører drosjeeier I Odda Taxi. Og jeg kjører en Ford Focus RS. Verdens første RS-modell som taxi. Jo, de fleste vet jo hvem jeg Mine kunder, de kaller jo bilen for taxien for blå lyne. Rallycross, det har jeg jo fulgt med siden jeg var bitt liten motor. Det veldig mange trenger drosje. Det ikke alltid det offentlig transport som kan hjelpe dem. Og dessuten så hjelp med eldre folk, for eksempel. Ja, vi har en person som hun 96 år. Hun synes det så kjekt å kjøre den bilen. Ja, blå lyne beste bilen. Så den liker jeg å kjøre med. Ja da. Ordner seg alltid, vet du. Å ja da. Det helt sant. Jeg stod og tenkte, jeg kan jo ikke gå bort til hovedveien og begynne å haike. Nei. For å komme på eie. Nå kan du få gå stolen. Nei, hun stortrivs I den bilen. Jeg hjelper henne ut av bilen og fyller inn til varen. Til og med kommer på besøk til henne, så det en god kunde. Jo, ha det. Mange hus ligger langs fjellsiden med smale veier. Så min RS jo perfekt til disse smale veiene. Ja, det en veldig kjapp bil. Den går 0-100 på 4,7 sekund. Hello. Hello. This is the car here. I like it. Yeah, this is fancy. Wow. Look at this. This is awesome. I've never ridden one of these cars before. We don't see this kind of thing. Turistene kommer fra hele verden for å se Odda og... I don't know where to look at the car, the mountain. Jeg kjører egentlig ganske fint, men ingen har sagt at jeg ikke kan dra opp til fartsgrensen. So is this like a racing car? Yeah. How fast can you go? Jeg liker å møte folk fra hele verden, og vise dem rundt her hjemme, og få gjøre det med mine Focus RS. Selfie! Jeg har en kjæreste og to unger. En gutt på 3,5 og en datter på snart 13 år. Så vi bor et lite stykke utenfor Odda. Det mye kjøring med RS-taxien, men det tross alt mitt levebrød for å forsørge familien. Det kan jeg leve for. Det tross alt familien. Jeg glad I familien min og må forsørge dem som klarer å leve et godt liv. Den første såkalt kunde jo guttungen da, selvfølgelig. Han må jo I barnehagen, og da leverer jeg han I barnehagen før jeg reiser på jobb. Og det jo en opplevelse I seg selv. Det et godt liv. Jeg bor ved en flott plass I en del av verden. Og jeg får kjøre RS hver eneste dag, hele tiden. Og det fantastisk.